Om du ennå ikke har lastet ned klassenotatblokktillegget for OneOut, går du til oneout.com slash classnotebook og trykker last ned klassenotatblokktillegget. Når jeg har lastet ned klassenotatblokktillegget til min OneOtt-skrivebordsversjon av OneOut, kan jeg koble til min klassenotatblokk til min klasse i Microsoft Classroom. Fra klassenotatblokk trykker jeg 'Tilkoblinger'. Her velger jeg Microsoft Classroom og trykker 'Log in'. Legg også merke til at Når dette er gjort, så har jeg fått en litt annen visning på båndet mitt. Neste steg er å knytte klassenotatblokken til klassen i Microsoft Classroom. Dette fikser jeg ved å trykke på 'Tilkoblinger'. Her knytter jeg kull 04-notatblokken til klasse kull 04. Dette trenger jeg kun å gjøre én gang, og jeg er nå klar for å utnytte klassenotatblokken og Microsoft Classroom fullt ut.